Leksjon 1. Produkttilbakemelding. Har du tenkt på å gjennomføre undersøkelser for vårt nye produkt? Ja, det kan gi oss verdifull innsikt fra kunder. Undersøkelser kan hjelpe oss å forstå deres behov bedre. Høyre. Tilbakemelding er avgjørende for å forbedre produktet vårt. Vi kan tilby insentiver for folk til å delta. Det er en god idé. Det vil øke svarprosenten. I tillegg kan vi analysere dataene for å ta informerte beslutninger. Nøyaktig. Det vil også lede vår markedsføringsstrategi. Jeg er spent på å se resultatene. Leksjon 2. Hold deg motivert. Noen ganger føler jeg meg så umotivert. Hvordan holder du fokus på målene dine? Jeg minner meg selv på hvorfor jeg begynte. Det hjelper meg å fortsette. Det er en god idé. Har du noen spesifikke teknikker? Ja. Jeg skriver ned målene mine og leser dem hver dag. Interessant. Jeg kan prøve det. Hva annet gjør du? Jeg feirer også små gevinster. Det holder meg positiv. Å feire små gevinster høres fint ut. Hvordan feirer du? Jeg unner meg noe spesielt, som et godt måltid. Det høres deilig ut. Mat er en stor motivator. Leksjon 3. Reiseplaner. Nå vil vi ikke gå glipp av den konserten. Sikker? Jeg bestiller det med en gang. Vi koser oss. Når begynner det? Det starter klokken 19. Vi bør dra tidlig for å finne parkering. God plan. Vet du hvor mye billettene koster? Jeg tror de koster rundt $20 hver. Det er rimelig. Jeg gleder meg til å se bandet live. Jeg også. Det blir en så morsom kveld. Ja. La oss sørge for at vi får gode plasser. Leksjon 4. Beach Town. Jeg hørte at det er en nydelig by hvor vi kunne slappe av ved stranden. Det høres perfekt ut. Har du en bestemt by i tankene? Jeg tenkte på Santa Cruz. Det er vakkert der. Jeg har alltid hatt lyst til å besøke Santa Cruz. Hva kan vi gjøre? Vi kan utforske strandpromenaden og nyte iskrem. Enorm. Jeg elsker iskrem. Noen andre aktiviteter? Vi kan også gå en tur i den nærliggende Redwoodskogen. Det høres fantastisk ut. Naturen er så avslappende. Definitivt. Det blir en flott ferie. Leksjon 5. Familiestøtte. Jeg vil ikke skuffe familien min med mine valg. Det er viktig å kommunisere tvilen din. De vil støtte deg. Du har rett. Jeg burde dele følelsene mine mer. Ja. Åpen kommunikasjon kan styrke relasjonene dine. Hvordan snakker du om vanskelige temaer med familien din? Jeg velger et rolig øyeblikk og snakker ærlig. Det gir mening. Jeg må trene på å være åpen.
Det vil hjelpe deg å føle deg lettere og mer forstått. Jeg setter pris på rådene dine. Jeg skal prøve det. Leksjon 6. Teamarbeid i naturen. Jeg ser på fuglene mens de jobber sammen for å bringe mat til reirene sine. Det er fascinerende å se hvordan de samarbeider. Ja, de har virkelig en sterk lagånd. Ser du dette ofte i naturen? Absolutt. Dyr jobber sammen for å overleve. Det er en stor leksjon for oss også, er det ikke? Definitivt. Teamarbeid gjør oppgaver enklere og morsommere. Det er sant. Vi kan lære så mye av naturen. Jeg elsker å observere disse små øyeblikkene. De er inspirerende. Leksjon 7. Helgeferie. Det er omtrent en 3 timers kjøretur, så det er ikke så langt. Perfekt for en helgetur. Det høres fantastisk ut. Hvor har du tenkt å dra? Jeg tenkte å reise til fjells. Naturen er fantastisk denne tiden av året. Jeg elsker fjellene. Har du noen spesifikke steder i tankene? Ja, det er en vakker innsjø hvor vi kan vandre og ha en piknik. En piknik ved sjøen høres så avslappende ut. Hva skal du pakke? Jeg tar med smørbrød, frukt og litt drikke. Hva med deg? Jeg tar med snacks og kanskje en dessert. Sjokoladekaker, kanskje? NAM. Det vil være en perfekt godbit. Leksjon 8. SWOT-samtale. Har du noen gang utført en SWOT-analyse for å identifisere styrker og svakheter? Ja, det har jeg. Det er en fin måte å vurdere en situasjon på. Absolutt. Hva synes du er den viktigste delen av det? Jeg tror det er avgjørende å forstå dine sterke sider. Det er med på å bygge selvtillit. Jeg er enig. Og svakheter gir oss områder å forbedre. Hva med muligheter? Muligheter kan virkelig drive vekst. De viser oss hvor vi skal fokusere videre. Høyre. Og trusler kan hjelpe oss å forberede oss på utfordringer. Nøyaktig. Det er en balansert tilnærming til planlegging. Bruker du det ofte? Ja, spesielt for prosjekter på jobb. Det holder alt organisert. Leksjon 9. Læringsteknikker. Ja, det har jeg. Det er en fin måte å lære nye teknikker hjemmefra. Det er sant. Nettbasert læring har så mange alternativer. Hva foretrekker du? Jeg liker videoopplæringer. De er engasjerende og enkle å følge. Jeg foretrekker interaktive kurs. De gjør læring morsommere. Det er et godt poeng. Interaksjon holder deg fokusert. Hvilke emner lærer du? Akkurat nå lærer jeg grafisk design. Det er så kreativt. Det høres spennende ut. Jeg har vært interessert i fotografering i det siste. Fotografering er fantastisk. Du bør prøve å ta en klasse på nettet. Jeg vil. Det er en fin måte å utvikle nye ferdigheter på. Leksjon 10. Hjemmetrening.
Og det beste at vi kan nyte alle disse treningsarbeidene hjemme. Ja. Jeg elsker hvor praktisk det er. Hvilke øvelser gjør du? Jeg pleier å gjøre yoga om morgenen. Det hjelper meg å slappe av. Yoga er kjempebra. Jeg liker å trene cardio. De øker energien min. Cardio er så effektivt. Følger du noen spesifikke programmer? Jeg følger en treningsapp som har ulike treningsøkter. Det holder ting friskt. Det høres nyttig ut. Jeg bruker bare YouTube-videoer for variasjon. YouTube har så mange alternativer. Det er perfekt for å finne nye rutiner. Nøyaktig. Vi kan holde treningsmålene våre spennende og hyggelige. Leksjon 11, skogvern. Det er mange grunner til at det er viktig å bevare skog. Det er sant. En årsak er at trærne inne i skogen produserer oksygen. Ja. Og skoger gir habitat for utallige dyrearter. Absolutt. De er avgjørende for biologisk mangfold. Hva annet? De forhindrer også jorderosjon, noe som er avgjørende for miljøet. Veldig sant. I tillegg bidrar skog til å regulere klimaet. Nøyaktig. De fungerer som naturlige klimaanlegg for planeten vår. Det er viktig at vi tar vare på dem. Hva kan vi gjøre for å hjelpe? Vi kan støtte bevaringsarbeid og plante flere trær. Leksjon 12, flyplassshopping. Ja, jeg elsker å handle på flyplasser. Hva vil du se etter først? Jeg tror jeg skal sjekke ut noen suvenirer. Hva med deg? Jeg ser etter litt snacks til flyturen. Har du noen favoritter? Å, jeg elsker sjokolade. Det er den perfekte reissnacksen. Flott valg. Foretrekker du mørk sjokolade eller melkesjokolade? Jeg foretrekker mørk sjokolade. Det føles litt sunnere. Hva med deg? Jeg liker begge deler, men jeg heller mot melkesjokolade for kremet. Enam? Vi bør finne en butikk som har begge alternativene. Absolutt. La oss sørge for at vi har nok tid til å utforske. Leksjon 13, kulturelle eventyr. Jeg vil gjerne besøke Bangkoks flytende markeder og Tokyos tradisjonelle templer. Det høres fantastisk ut. Har du vært på begge steder før? Nei, det har jeg ikke, men jeg har hørt at markedene er levende og fulle av liv. Jeg har lest at templene i Tokyo er vakre og beroligende. Ja, jeg elsker kontrasten mellom de travle markedene og de rolige templene. Det er som å oppleve to verdener på en tur. Nøyaktig. Hvilken ville du besøkt først? Jeg tror jeg vil begynne med de flytende markedene. De virker så livlige. Flott valg. Vi kan prøve all den deilige gatematen der også. Leksjon 14, historisk sjarm. Er en stor turistattraksjon. Byen har en bemerkelsesverdig historie. Virkelig? Hva slags historie har den?
Det var et nøkkelsted under revolusjon. Mange historiske bygninger står fortsatt. Det høres fascinerende ut. Er det noen guidede turer tilgjengelig? Ja, det er flere. De gir dyp innsikt i byens fortid. Jeg vil gjerne lære mer om de historiske stedene. Du bør definitivt ta en tur. Guidene er svært kunnskapsrike. Jeg vil. Det er viktig å sette pris på historien til et sted. Absolutt. Det gjør besøket mye mer meningsfylt. Leksjon 15. Hverdagsratter. Ikke mye, bare å sette seg inn etter jobb. Hva har du holdt på med? Bare handle litt. Det hjelper meg å slappe av etter en lang dag. Shopping er alltid en god måte å slappe av på. Hva kjøpte du? Jeg plukket opp noen klær og noen interiørartikler. Hyggelig. Jeg elsker å finne unike varer mens jeg handler. Jeg også. Det er som en skattejakt hver gang. Nøyaktig. Har du en favorittbutikk du går til? Jeg elsker den lille butikken i sentrum. De har det beste utvalget. Jeg burde sjekke det ut en gang. Høres ut som et flott sted. Leksjon 16. Spise ute. Kan du gi oss regningen? Ja da, jeg kommer tilbake med det snart. Takk. Jeg håper tjenesten var bra. Ja, det var deilig. Maten var også deilig. Jeg er enig. Jeg likte pastaen. Samme her. Jeg kommer gjerne tilbake hit igjen. Definitivt. Det er et flott sted for et uformelt måltid. Jeg skal huske å foreslå det neste gang vi går ut. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg. Leksjon 17. Politisk prat. Har du hørt om det kommende politiske møtet? Ja, det har jeg. Det virker som om hele nasjonen er fokusert på det. Definitivt. Republikanerne prøver å bringe alle sammen, men det er tøft. Jeg er enig. Politikken deres skaper mange debatter blant folket. Høyre. Mange føler at deres tilnærming ikke er samlende i det hele tatt. Det er sant. Folk vil ha forandring, ikke bare løfter. Nøyaktig. Det er interessant å se hvordan dette vil utvikle seg. Ja, jeg lurer på om de vil ta opp de viktigste problemene som berører innbyggerne. La oss håpe de gjør det. Det er viktig for landets fremtid. Leksjon 18. Coastal Loenders. Visste du at den nordlige kysten av Australia er så forskjellig fra innlandet? Ja. Kysten får så mye mer regn sammenlignet med de tørre områdene. Det er fascinerende hvor forskjellige regioner kan være i et land. Jeg elsker det. Det frodige landskapet ved kysten er vakkert. Det er de virkelig. Det må være deilig å besøke den delen av Australia. Jeg kan forestille meg at strendene er fantastiske og fulle av liv. Nøyaktig.
I tillegg det marine livet der også fantastisk. Jeg vil gjerne utforske korallrevene en dag. Samme her. Det en drømmedestinasjon for mange reisende. Leksjon 19, kunstrekvisita. Jeg elsker å bruke vakre og delikate effekter i kunsten min. Jeg enig. De forbedrer virkelig det generelle stykket. Hvilke andre kunstartikler liker du å bruke? Jeg liker å jobbe med akvareller og pasteller. Det gode valg. De legger til en så myk touch. Ja. Jeg liker også å bruke kull for dristige kontraster. Kull kan skape fantastisk dybde i tegninger. Absolutt. Det utrolig hvordan forskjellige forsyninger kan endre resultatet. Hver og en bringer sin egen unike stil til kunstverket. Leksjon 20, solsikkerhet. Jeg var forsiktig så jeg ikke ble solbrent under turen. Det smart. Solbeskyttelse så viktig. Vi bodde på et hotell som hadde basseng, noe som hjalp. Bassenger flotte for å kjøle deg ned og slappe av. Ja. Vi brukte mye tid på å nyte vannet. Høres ut som en perfekt måte å slå varmen på. Det var det virkelig. Dessuten var det morsomt å svømme med venner. Venner gjør hver ferie morsommere. Nøyaktig. Å skape minner sammen hva det handler om. Leksjon 21, atletisk påvirkning. Hans kombinasjon av atletisk suksess og popularitet imponerende. Absolutt. Det hjelper virkelig å fremme sportens sak. Mange ser opp til ham som et forbilde. Ja, og den innflytelsen kan inspirere unge idrettsutøvere. Det utrolig hvordan idrett kan forene mennesker med ulik bakgrunn. Definitivt. De skaper en følelse av fellesskap og teamarbeid. I tillegg oppmuntrer det til en sunn livsstil blant fans. Høyre. Sport har en så positiv innvirkning på samfunnet. Jeg håper flere idrettsutøvere tar på seg lignende roller i fremtiden. Leksjon 22, tro og fiasko. Har du noen gang følt deg fortapt uten en følelse av hensikt? Ja, noen ganger føles det som om livet et stort spørsmålstegn. En mann uten tro kan føle seg ufullstendig, ikke sant? Nøyaktig. Det som om vi trenger noe større for å veilede oss. Å møte den høyere makten kan vise oss våre feil og hjelpe oss å vokse. Ekte. Det handler om å forstå oss selv bedre. Tror du alle har det øyeblikket med introspeksjon? Jeg tror det. Det en universell opplevelse. Det fascinerende hvordan disse øyeblikkene former livene våre. Leksjon 23, The Power and Jokes. Har du hørt noen gode vitser i det siste? Jeg elsker vitser. De kan lette opp stemningen umiddelbart. Absolutt. En god vits kan få alle til å le. Det utrolig hvordan humor forbinder mennesker. Vitser kan også lære oss viktige lærdommer, tror du ikke? Definitivt.
De har ofte en dypere mening bak humoren. Hva er din favoritttype vits? Jeg liker ordspill. De er smarte og morsomme. Ordspill er flott. De legger til en leken vri på samtaler. Leksjon 24, omfavne alder. Jeg hørte noen si at alder bare er et tall. Hva synes du? Jeg tror det. Alt handler om hvordan du føler deg inni deg. Nøyaktig. Med alderen kommer visdom og erfaring. Ja, å omfavne vår alder kan være styrkende. Tror du samfunnet presser oss til å opptre yngre? Noen ganger, men vi bør feire reisen vår i stedet. Jeg elsker den tankegangen. Hvert år bringer nye lærdommer. Absolutt. Det er en mulighet til å vokse og lære. Så sant. La oss verne om hvert øyeblikk, uansett alder. Leksjon 25, musikalske inspirasjoner. Har du hørt på noen andre Lloyd Webber-musikaler? Ja. Musikken hans er så fengslende og emosjonell. Jeg er enig. Cats er et av hans mest kjente verk. Og Phantom of the Opera er en klassiker. Så vakre melodier. Hans evne til å fortelle historier gjennom musikk er utrolig. Mange av sangene hans blir med deg lenge etter at du har hørt dem. Hvilken musikal er din favoritt? Jeg synes Evita har så kraftige temaer og musikk. Flott valg. Hver av hans musikaler har sin egen sjarm. Leksjon 26, monopoldebatten. Visste du at det finnes lover mot å opprettholde et monopol? Ja, det er viktig for rettferdig konkurranse i næringslivet. Det beskytter mindre bedrifter og forbrukere, ikke sant? Nøyaktig. Alle fortjener en sjanse til å lykkes. Monopol kan begrense valg for forbrukere, noe som ikke er rettferdig. Ekte. Variasjon i markedet kommer alle til gode. Synes du disse lovene håndheves nok? Jeg tror de kunne vært strengere for å sikre rettferdighet. Det er et avgjørende tema for en sunn økonomi. Leksjon 27, koselige rom. Jeg begynte med å velge en komfortabel stol og en liten bokhylle. Det høres fint ut. Hva slags stol valgte du? Jeg valgte en myk lenestol. Den er perfekt for lesing. Flott valg. Har du en favorittbok i den hyllen? Ja, jeg har en klassisk roman jeg elsker. Hva med deg? Jeg liker thrillere. De holder meg på kanten av setet. Thrillere kan være så gripende. Leser du dem ofte? Jeg prøver å lese en hver måned. Hva med deg? Jeg satser på minst 2 bøker i måneden. Det er en morsom utfordring. Leksjon 28, personlig vekst. Andre områder du jobber med? Ja, jeg prøver også å bli en bedre foredragsholder. Det er en viktig ferdighet. Hvordan øver du? Jeg blir med i en lokal gruppe hvor vi øver på å snakke.
Det høres nyttig ut. Trives du med det? Absolutt. Det øker selvtilliten min. Hva med deg? Jeg jobber med skriveferdighetene mine. Jeg ønsker å forbedre historiefortellingen min. Å skrive er en fin måte å uttrykke seg på. Ja, jeg synes det er veldig givende. Leksjon 29, vår oppvåkning. Det er da det begynner å bli varmere. Ja, trær får knopper på seg, blomster begynner å blomstre. Det er min favorittid på året. Alt føles levende. Jeg er enig. Har du en favorittblomst? Jeg elsker tulipaner. De kommer i så mange farger. Tulipaner er nydelige. Jeg liker tusenfryd, de virker så blide. Tusenfryd er nydelige. Planter du blomster i hagen din? Ja, det gjør jeg. Det er så tilfredsstillende å se dem vokse. Hagearbeid kan være veldig avslappende. Leksjon 30, lederstiler. Vel, jeg tror at en demokratisk lederstil kan være effektiv. Det er interessant. Hva får deg til å si det? Det oppmuntrer til samarbeid og verdsetter alles innspill. Ekte. Det kan føre til bedre beslutningstaking. Nøyaktig. Har du opplevd denne stilen på jobben? Ja, teamet mitt diskuterer ofte ideer før de tar avgjørelser. Det høres produktivt ut. Foretrekker du den fremfor andre stiler? Ja, det føles mer inkluderende og motiverende. Jeg er enig. Det skaper en positiv teamatmosfære. Leksjon 31, søt skrivesaker. Jeg vil ha den med rosa blekk. Det er bedårende. Og, de klistrelappene er perfekte for påminnelsene mine. De ser morsomme ut. Bruker du klistrelapper ofte? Ja, jeg elsker å bruke dem til å organisere oppgavene mine. Samme her. De hjelper meg å holde fokus. Har du en favorittfarge på notatene dine? Jeg liker lyse farger. De gjør meg glad. Lyse farger er flott. De gir litt glede på jobben. Det er utrolig hvor små ting kan øke humøret ditt. Leksjon 32, låser og båter. Har du noen gang tenkt på hvordan båter navigerer i vanskelig terreng? Ja. Jeg synes det er fascinerende. Hvordan gjør de det? De bruker låser. Det var en rekke trelåser som hjalp båter med å klatre i bratte områder. Det høres interessant ut. Hvordan fungerer det? Låsene fylles med vann for å heve båtene opp på skråningen. Wow, det må være litt av et syn å se. Det er det virkelig. Noen låser kan bære et skip som er 320 fot langt. Det er imponerende. Bruker mange fortsatt låser i dag? Ja, spesielt for transport av varer. Det er en viktig del av maritim historie. Leksjon 33, språkeventyr. Når du reiser, prøver du å lære det lokale språket? Jeg gjør det,
men det kan være utfordrende noen ganger. Jeg forstår det. Det hjelper virkelig å kunne noen få grunnleggende setninger. Absolutt. Det utgjør en stor forskjell i kommunikasjonen. Hvilke setninger lærer du vanligvis først? Hilsningsfresher og hvordan spørre om veibeskrivelse er mine beste valg. De er essensielle. Det viser respekt for lokalbefolkningen også. Nøyaktig. I tillegg kan det føre til fantastiske samtaler. Og flotte opplevelser mens du reiser. Leksjon 34, motefleksibilitet. Synes du det er viktig å ha allsidige klær? Ja, definitivt. Jeg elsker stykker som kan mikses og matches. Jeg også. Det sparer plass og gir mulighet for mer kreativitet. Hvilke typer klær foretrekker du? Jeg liker nøytrale farger som kan kles opp eller ned. Det er smart. Tilbehør kan virkelig endre utseendet også. Nøyaktig. Et enkelt antrekk kan bli spesielt med riktig tilbehør. Og det er gøy å eksperimentere med forskjellige stiler. Ja, mote er en fin måte å uttrykke seg på. Leksjon 35, veialternativer. Når du tar beslutninger, vurderer du både fordeler og risikoer? Ja, jeg tror det er veldig viktig å vurdere begge sider. Det er sant. Det hjelper med å ta informerte valg. Hva er et eksempel på en avgjørelse du har tatt nylig? Jeg måtte velge mellom 2 jobbtilbud. Hvordan bestemte du deg? Jeg veide lønnen opp mot balansen mellom jobb og privatliv. Det er en smart tilnærming. Hva endte du opp med å velge? Jeg valgte den med en bedre balanse mellom jobb og privatliv. Leksjon 36, ranchliv. Har du noen gang besøkt en ranch? Ja, jeg dro til en i fjor sommer. Det var vakkert. Hva så du der? Det var kuer, hester og massevis av gressmarker. Høres fantastisk ut. Fikk du ri på hest? Det gjorde jeg. Det var min første gang, og jeg elsket det. Å ri på hest er en så morsom opplevelse. Lærte du noe nytt? Ja, jeg lærte å stelle en hest før jeg ri. Det er flott. Ranchlivet virker så fredelig. Leksjon 37, historiske perspektiver. Synes du det er viktig å studere historie? Absolutt. Det hjelper oss å forstå vår fortid. Jeg er enig. Men noen ganger føles det som bortkastet tid. Jeg ser poenget ditt, men det gir kontekst til våre nåværende liv. Riktignok, men noen hendelser virker irrelevante i dag. Kanskje, men historien lærer oss verdifulle lærdommer. Det er et godt perspektiv. Hva er din favoritthistoriske begivenhet? Jeg elsker å lære om renessansen. Det var så transformativt. Ja, mange fremskritt kom fra den perioden.